Hva er det fineste øyeblikket ditt, hvis jeg sier barn? Som barn? Nei. Barn. Med barn. Og med barn? Nei, barn, de så åpne, de har enda ikke kommet inn I tunnelen. De de har ikke fått på disse skylappene enda, så de overalt. Du har fått barn selv? Ja. Hvordan var det? Ja, det var helt fantastisk, faktisk. Ja, det det største jeg har vært med på noen gang. Ja. Fordi at det noe rart, for at du, hvor kommer vi alle fra, liksom? Plutselig kommer et menneske ut. kommer et menneske ut av et annet menneske, og det ganske merkelig. Teigen-kopier, det har vært en del av opp igjen morgenen. Ja, det mange som har hatt på seg drakter og solbriller og buksesæler. Og det. Men mini-teigen, har du møtt det noen gang? En mini-teigen? Det en del sånne mini rundt omkring. Ja. Det det, altså. Vi har en mini her til deg I dag. En mini-teigen selvsagt et fast innslag I tett på. Ja, akkurat. Så det blir mini her. Magnus Fjelde, skal vi få fram her? Ja. Mini-teigen. Hoppla. Hei. Hei. Hoppla. Magnus, si noe fint om han der. Oi. Han synger fint. Ja. Han spretten. Ja. Og? Snill. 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 Ja, snill. Magnus. Du må fortelle dem hvor gammel du hvor du kommer ifra og litt sånn. Jeg 11 år. Ja. Og så kom jeg fra Jørpeland, ja. Østrand. Ja. Du en glad gutt? Ja. Ja. Du en optimist? Ja. Synes du ikke det var en fin intro til en sang du skal synge? og elegant. Hvorfor har du vært optimist? Fin tekst, fin melodi. Og så ikke minst at du en... Optimist. Ja, skjønt det. Magnus, da får du... Da ser jeg scenene din. Ja. Og så får du litt hjelp av han her. Sitter på. Så skal du få syng Optimist. Hei! Skimt av lys I det fjerne Det så kaldt og syke varme fra en stjerne De får meg opp når jeg nede om igjen Jeg et håp hver gang jeg går omkring I blinde Det finnes en sol I oss som snart kvinner skinner De får meg opp når jeg nede om igjen Jeg drømmer til å vare på hverandre Og gi det beste I oss selv til alle